Det er på tide med noe mer prat om sex, legger jeg merke til. Det er lite sex om dagen for mange her. Det er faktisk på tide å ta en liten Q&A again. Jeg har ikke hatt en Q&A på kjempelenge, og jeg merker at det er veldig mange nye som følger meg. Og apropos det, er du ny på kanalen, så gjerne subscribe og trykk på abonner-knappen for å abonnere på kanalen, og bjella for å være med i Olsen Banden. Så det jeg tenkte i denne videoen er det å ha en ny Q&A. Og dere kjenner meg, jeg er ærlig, jeg er juicy, jeg er Amalie Olsen på rulleski. Det er et helvete svær i dag. Sånn, nå er jeg klar. Nå har jeg pyntet meg litt med et smykke her, så nå kjører vi i gang. Så jeg spurte dere på min Instagram, Amalie Olsen Gjersjø, eller Gjersjø som jeg egentlig heter, om dere har noen spørsmål, og det hadde dere, vet du. Her er det masse spørsmål, og jeg elsker det. Dere er ikke redd. Dere bare kjører på og spør om akkurat det dere vil. Og det er liksom, helt ærlig. Første, hvordan blir du mer komfortabel med egen kropp under sex, for eksempel å lyse på? Det handler nok ikke om under sex som er problemet, det handler om din egen selvtillit med deg selv. Det handler ikke om sex i det hele tatt, vil jeg si, fordi jeg har blitt mye mer komfortabel med å kunne ha sex med lyset på og alt sånt der. Etter at jeg lærte å liksom elske kroppen min og elske meg selv, og liksom, jeg er ikke drittforelsket i kroppen min, men jeg er mer glad i den nå enn det jeg var før i hvert fall, så det har jo mye med det å gjøre. Så jeg ville bare fokusere på meg selv. Ja, fokusere på å elske deg selv og lære å være glad i deg selv, og hvordan du finner ut av det, det er individuelt, og det kan ikke jeg svare på. Hva tenker du om ungdom som drikker før 18 år? Vet du hva? To be honest with you guys, I don't have anything to say really, because I did the same thing. Jeg drakk alkohol fra jeg var 15 år. Det var 15 år var første gang jeg drakk alkohol. Så jeg har ikke så veldig mye å si på det. For å være helt ærlig, jeg kan ikke akkurat si til dere der hjemme sånn, øy, dere får ikke lov til å drikke alkohol, ikke gjør det. Det er jævlig dumt liksom når jeg gjorde det samme selv. Men om du kan vente, gjerne gjør det. Det er en grunn til at det er den aldersgrensen det er, og jeg angrer på veldig mye av det jeg gjorde i hvert fall når jeg drakk før jeg var 18. Og ja, hvordan skal jeg forklare det? Altså, tenk dere godt om før dere gjør noe som er ulovlig, hvis dere absolutt må gjøre det liksom. Verste fylla mine. Det er ganske vanskelig, fordi jeg føler jeg alltid har det veldig gøy i fylla, og det skjer aldri noe som på en måte gjør at jeg blir flau eller noe sånt. Det må vel kanskje ha vært hvis jeg har vært ute og folk har fått et feil inntrykk av meg, at de hverken har snakket med meg eller noen ting, men de bare har bestemt seg for at jeg er en bitch, eller ja, de... Kanskje jeg ikke kikket på de når de kikket på meg samtidig, og jeg smilte ikke, eller sånne ting som jeg, når jeg er i min egen verden, og folk prøver å få kontakt med meg over dansegulvet, altså... Jeg ser dere ikke, sorry. Jeg er litt opptatt med å prøve å overleve der enn jeg er. Så det må vel ha vært bare sånne ting som på en måte gir meg skikkelig fylleangst. Som er det verste fylla mine, er vel bare det. At når folk får feil inntrykk av meg på fylla, er liksom faktisk ikke prøver å bli kjent med meg engang. De bare antar. Det er sånn verste fylla mine, egentlig. Blir det noe date med han karen? Håper på det. Vet du hva? Det ble en ny date, var så det jeg har sagt. Ja, vi tok bare den daten en annen dag. Det var så enkelt, og det var veldig koselig det, altså. Og nei, god kjemi og alt sånt der. Men det var bare hele daten som var en ting for meg å bare utføre, egentlig. Det å bare dra på en date er liksom... Jeg har aldri gjort det før. Kommer du av å stimulere klitoris, eller at en penis går inn og ut av fitta di? Jeg kommer ikke av en penis ut og inn av fitta mi. Jeg har aldri kommet... Eller jeg har aldri fått orgasme mens jeg har hatt sex med noen. Aldri i hele mitt liv. Hverken når jeg tar på meg selv, eller noe annet. Jeg har ikke kommet når et annet menneske har vært til stede. Det har kun skjedd med meg selv og min klitorisorgasme. Så det, that's that. Hvor lenge siden er det du hadde sex sist eller hooket opp med noen? Det er vel et par uker siden, tror jeg. 2-3 uker siden, tenker jeg. Yes. Har du hatt mange one night stands? Nei, jeg er ikke en one night stand
type of girl, egentlig. Jeg har ikke hatt mange one-night-stands i det hele tatt, men selvfølgelig har jeg hatt en eller to eller tre. Men de fleste jeg har hatt sex med og ligge med, har jeg endt opp med å ligge med en gang nummer to eller tre, eller hva? Nei, og one-night-stand for meg er vel også sånn der du tar med deg en eller annen hjem fra byen du ikke vet hvem er. Det gjør ikke jeg. Jeg har ikke fått mensen enda, går i 8. klasse, men skjønner ikke hvorfor. Er det dumt? Altså, du kan få mensen på videregående, om det jeg har sagt. Altså, du trenger ikke å stresse med å få mensen. Ta det helt med ro, vær glad. Vær glad for at den kommer litt senere enn kanskje de andre venninene dine. Fordi jeg fikk mensen ganske tidlig, 6.-7. klasse, og det er tidlig. Å få mensen på ungdomsskolen, helt normalt, samme videregående. Det er normalt å få det når du får det. Ikke stress over mensen. Hvorfor vil du stress over? Hun der jævla tante røde som kommer og ødelegger trusen din, og sånn seriøst nyt det mens hun ikke har kommet enda. Har du noen gang hatt sex med en jente? Og nei, men jeg har jo på en måte sånn, jeg var ung, sånn, jeg mener et barn, utforsket med en jente, det har jeg gjort. Sånn at vi tok tiss mot tiss, og da var vi veldig små, så det, jeg vil ikke akkurat si at det er sex med en jente, spesielt fordi vi sikkert var sånn 8-9 år, 10, jeg vet ikke hvor gamle vi var. Men nei, jeg har ikke hatt sex med en jente. Hva pleier du å tenke rett før sex? Jeg tenker vel sikkert på hva jeg skal gjøre da. Sånn, hvis vi begynner å liksom ta på hverandre og sånt, så begynner jeg vel sikkert å tenke sånn, hva jeg skal gjøre, eller hva jeg... Jeg vet da faen hva jeg tenker på. Nei, jeg tenker vel på den personen jeg har sex med da, eller skal ha sex med, det er vel det. Synes du det var rart, slash kleint å gi blowjob for første gang til noen? Nei, altså, første gang jeg ga blowjob til noen var før jeg mistet jomfrudommen min. Vi utforsket heller litt sånn seksuelt før vi lå sammen. Men jeg synes jo ikke det var... Jeg har aldri synes at det har vært rart. Men kanskje kleint, ja, fordi det var første gang. Og man vet liksom ikke helt hvordan man gjør det. Det hjelper liksom ikke å øve på en agurk hjemme når du er faktisk et ekte menneske du skal gjøre det på. Så selvfølgelig så var jeg litt klein, men jeg synes ikke det var noe rart. Men jeg synes kanskje det var litt sånn spennende og litt sånn skummelt, kanskje. Hvordan er det å ha doggy? Er det vondt? Vet du hva? Jeg synes at det er vondt, men det kommer helt an på størrelsen på penisen, fordi er penisen veldig lang, spesielt veldig lang og tjukk, så altså den skyter seg opp i livmora mi, og det gjør så jækla vondt. Men hvis jeg har hatt sex med en gutt som har, ja, en mindre penis da, enn... Hvis jeg har hatt sex med en gutt som har mindre penis, så har det gått fint. Da har det ikke vært like vondt. Så jeg føler at det kommer an på størrelsen på penisen til gutten. Men jeg synes at doggy er vondt, og jeg synes at, ja... Hvis penisen er stor, så synes jeg det er vondt og ubehagelig, og det kjennes som at jeg holder på å tisse, og du... Nei, jeg liker det ikke. Hvordan slutte å sammenligne eksen med nye forhold? P.S. Eksen var toksik. I get you, babe. Jeg føler deg. Du mener vel å sammenligne nye forhold med eksen? Jeg tenker at hvis du fortsatt gjør det, så er du ikke klar for et forhold. Det er det jeg tenker, egentlig. Fordi hvis man fortsetter å tenke på eksen når man er med et annet menneske, så føler jeg at da er det ikke riktig da om du kommer deg over ham før du begynner å date andre og være med andre. I min mening. Det er vel det jeg har tenkt å si på det, faktisk. Hva er et tegn på at man er mer enn bare pulvenner? Da spør du personen. Altså, trust me, ikke gå rundt og bli såret fordi at du ikke har turt å spørre, eller du har ikke tatt opp samtalen, eller dere har ikke snakket om det. Spør personen hva dere er, om dere bare er venner, eller pulvenner, eller om dere kan bli noe mer. Ikke lur rundt grøten, for du kommer til å ende opp kjempesåret, så bare ta den samtalen med en gang. Bare heller være litt tøff og flau, og spør i stedet for å bli kjempesåret når du kommer til det punktet at det kan hende han ikke vil noe mer enn å bare være venner. Fy. De svarte granskeven får en ettervekst. Hva tenker du om å vente med sex etter ekteskap? Vente med sex til du har gifta deg, liksom. Jeg tenker at det er opp til å være enkelt. Det er vel ingen andre som har noe med hva andre folk gjør enn den de gjelder. Så om folk vil det, så er det helt ok for min del. Altså, jeg har vel ikke noe med andres sexliv i det hele tatt. Og det er jo, jeg synes det kan være en fin ting, jeg. For meg så hadde jo det vært litt kjedelig, for jeg er jo ikke akkurat så opptatt av det, men jeg vet ikke om jeg skal gifte meg en gang, så det er jo bare helt bakvent. Man elsker jo hverandre, for den er uavhengig av sex. Men jeg synes, altså hadde jeg gjort det, så hadde jeg vært litt sånn, hva hvis den sexen her suger, hva gjør jeg da?
Sex for meg er veldig viktig. Hvordan går datinglivet? Nei, det går egentlig like jævlig som sist noen spurte. Jeg trives å være single, har ikke noe behov for å ha kjæreste, men som sagt så er det sånn, jeg elsker mer enn alt annet å være alene nå, og bare fokusere på meg selv, ikke tenke på noen andre, gjøre akkurat hva jeg vil, når som helst. Hvis jeg hadde blitt forelsket, hvis jeg hadde møtt min drømmegutt, så hadde jo ikke jeg nekta for at det skulle skje noe. Da hadde jeg vært åpen for å på en måte se om det kunne blitt noe, men jeg gidder ikke å stresse med det. Jeg har ikke de beste opplevelsene med gutter fra før. Jeg har blitt litt ødelagt etter dere så kjærlighet. Hvis dere har sett kjærlighetssorg-videoen min, så vet dere litt grann. Nå skal det sies at dere vet egentlig ikke en dritt, fordi det jeg sa i kjærlighetssorg-videoen er bare en veldig filtrert video. Så alt det personlige, alt det private vet dere ingenting om. Men i hvert fall, jeg har blitt litt sånn redd og blitt veldig sånn independent etter det egentlig. Jeg har bare blitt veldig glad i å være alene, og jeg har ikke hatt lyst til å involvere meg med noen nye folk, for det blir bare veldig vanskelig, jeg vet det. Hvordan ta vare på underlivet, hygiene, slags pleie, mensen, infeksjon? Et tips til fra meg til deg er å egentlig bruke såpe med nøytral pH-verdi. Det kan du gjøre, du kan kjøpe OB-er med melkesyrebakterier på apoteket. Det er bra for fiffi. Vaske tissen mindre. Bruke bra truser. Favoritt, litt sånn crazy posisjon i senga. Jeg liker egentlig cowgirl skikkelig godt. Jeg har ikke noen problemer med å ha cowgirl med noen, egentlig. Den er jo ikke crazy, men jeg vet det er veldig mange jenter som ikke liker den. Hvis fosteret hadde hatt en sykdom slash diagnose, hadde du tatt abort? Nei, det vet jeg jo ikke akkurat nå, for jeg hadde tatt abort uansett hvordan unge det var hvis jeg ble gravid nå. Men når jeg ble voksen og ville ha barn, så tror jeg ikke det hadde spilt noen rolle om det barnet hadde en diagnose eller ikke, eller sykdom eller ikke, for det... Nei. Altså, nei. Hvor ofte hadde du sex da du hadde kjæreste? Nå hadde jeg kjæreste for 4 år siden, så jeg vet ikke helt, men... Nei, altså når man er nyforelsket, så er det vel så å si hver dag flere ganger om dagen når dere er med hverandre. Og så dabber jo litt av når dere har vært sammen en stund. Vi var sammen i 2 år. Det dabber vel litt da etter hvert, men ofte, egentlig. Skal man bruke tampong hver gang man har sex? Man skal altså absolutt ikke bruke noe tampong når man har sex. Ikke gjør det. Ikke gjør det, liksom. Ikke noe tampong inn i fiffi når du skal ha sex. Ta ut tampongen når du skal ha sex. Hvis du absolutt skal ha sex når du har mensen. Bruke tannbørsten som dildo. Vanlig. Ja, jeg vil jo si, altså, så lenge du bruker skaftet og ikke børsten, så er jeg fornøyd. Men jeg har vel gjort det da jeg var yngre, jeg også. Men jeg vil nok anbefale en ordentlig dildo. Hva er din kleineste sexhistorie? Ok, set your ass down, I'm about to tell you guys. Jeg, det her var på videregående i 2. klasse, tror jeg. Nei, vent da. 3. klasse. Husker ikke. Jeg var i hvert fall sånn 18-19 år. Jeg hadde en fuckfriend på den tida der. Joho, kjempegøy. Ta-da-da. Så dro han og jeg hjem til meg etter vi hadde vært ute på byen. Klokka var vel sånn 4 på natta. Vi endte med å ha 6. Så får jeg en melding av pappa. Jeg ligger på sofaen. Jævla kaniner. Og jeg tenkte med en gang, å fy faen, fordi soverommet mitt var rett over stua og på sofaen han lå på. Og det som er greia er det at hvis man så vidt tramper på rommet mitt oppe, så rister hele lyskrona nede. Så det var jo veldig gøy. Jeg ble ikke egentlig så veldig flau, jeg er ikke så veldig flau over det enda, men altså, det er jo en veldig klein sexhistorie som egentlig, hvis du ikke hadde vært meg, som tar alt kjempebra. Men nei da, det var jo på en måte det kleineste som har skjedd egentlig. At pappa på en måte var vitne til det på en måte, nesten. Ser du på porno? Ja, det hender at jeg ser på porno når jeg skal onanere. Det er ikke alltid, det er ikke hele tiden, men det hender, og ja, sånn er det. Hva gjør du etter du har hatt sex? Er ikke det jævlig kleint? Om det hadde vært jævlig kleint, så hadde jeg ikke blitt med personen hjemme i første omgang. Eller da hadde ikke jeg ligget med den i første omgang. Jeg tenker at, ja, får jo spørsmål sånn, når du har sex etter fylla med noen, er det ikke kleint å ha nettpå og sånt? Jeg er sånn, nei, for jeg hadde ikke blitt med han hjemme. Hvis jeg mistenkte at det kom til å bli jævlig kleint. Altså, jeg er ekstremt kresen, og jeg vet at det er veldig mange som sier at jeg er kresen, men når jeg sier jeg er kresen, så er jeg kresen. Det skal... Åh, nei. Det skal mye til. Det skal jeg bare si da. Hvorfor er du nesten aldri på Splay-kontoret med de andre YouTuberne? Vet du hva? Jeg bor ikke i Oslo i det hele tatt, whatsoever, og det er korona, så det er det. Vi får nesten ikke lov til å være på kontoret om dagen heller, og jeg bor i Tønsberg, de bor i Oslo. Fikk du noen reaksjoner fra den fyren etter du la ut kjærlighetssorg-videoen? Ja da. Han har både
ikke trua meg personlig til meg, men sagt det rundt i hele vennegjengen vår at han skal både anmelde meg, han skal kreve penger fra meg, det jeg har gjort er helt utrolig. Og jeg bare sier, come on bitch, try me. Jeg har ventet. Dette sa du i mai. Nå er det oktober, og du har ikke sagt et pip siden. Det er visse folk du møter på som er ekstremt tøffe i kjeften, men som ikke tør å faktisk handle, og jeg er ikke en smule redd. Så med det så avslutter vi denne videoen, tenker jeg. Tusen takk for at dere har stilt inn så mange bra spørsmål. Jeg er evig takknemlig, og det er dere som får meg til å kunne svare på spørsmål. Åh, Gud, jeg er så jævlig stolt. Tusen takk for at du så på denne videoen. Hvis du likte den, så husk å gi den en thumbs up. Og så må du huske å følge meg på Instagram og Snapchat for å få med dere når jeg skal gjøre sånt her, så dere kan være med neste gang. Ha det!